Hellmann's sitrusvinaigrette er naturligvis en utmerket salatdressing, men med noen enkle steg kan den brukes som en smakstilsetning i mange retter. Begynn med å riste flasken godt. Varm så opp dressingen forsiktig. Tilsett løk og persille, eller andre urter som du liker. Passer perfekt til for eksempel kalvestek og andre kjøttretter. Eller som en dressing til kalde småretter, som for eksempel tynt skåret rødbet, eller hjertesalat med rødløk og roquefortost.